Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg snakke om filmen Zootropolis. Det her skulle egentlig jeg gjøre filmet sammen, men på grunn av jobbing og sånne ting så måtte jeg filme den alene, men det får bare gå. Vi klarer vårs vi. Det her er da nummer 54 av Walt Disneys klassikerne. De har det nummeret 54 på enden her, noe som jeg ikke visste når jeg kjøpte den, så jeg ble veldig, veldig glad, for jeg sparer jo på de med nummerne, så jeg bare, yes, en til i samlinga. Filmen handler da om den lille kaninen dere ser her, Judy Hopps, som er første, det er vel kanskje, hun er kanskje en hare, men hun er i hvert fall første haren som blir politi. Noe som er logisk når du ser alle de andre politiene, for det er liksom sånne rovdyr og gigantiske dyr som blir politi. Men hun er fast bestemt på at hun skal forandre verden, så hun vil bli politi helt fra hun var liten jente, og hun må kjempe seg gjennom politiskolen, men hun klarer det. Oppdraget hun får er Zootropolis, som da filmen heter. Det første jeg vil si er det at hun tar toget til Zootropolis, og når hun kjører inn i Zootropolis, jeg fikk så på følelsen at jeg satt og så på The Hunger Games når Katniss kjører inn i The Capital første gangen, for det var den feelingen jeg fikk over måten byen er tegnet på og sånne ting, men det var bare så utrolig stilig. Jeg synes det er helt genialt på en måte, hva skal man kalle det, tankemåten de har tenkt ut dette her på. For altså, dyra oppfører seg jo som mennesker, og de er nakne hvis ikke de har på seg klær, men bare måten du så kaféer på, altså alt er bare så tenkt ut til hver minste lille detalj, og det er sånne ting som jeg setter veldig pris på når jeg ser på filmer. Du legger merke til disse små detaljene, det liker jeg. Jeg er veldig glad i detaljer. Jeg vil også nevne sangen Shakira har til den filmen her. Den er utrolig fengende, utrolig bra. Den heter Try Everything, og jeg hørte den på Spotify lenge før jeg så filmen. Jeg er ganske sikker på at jeg har nevnt den i en favorittvideo en eller annen gang, hvis ikke jeg har nevnt den i flere. Men jeg digger den sangen, og jeg synes på en måte det at sangen virkelig representerer hva den filmen er om, da, for å kalle det det. Over til karakterene. Judy Hopps er utrolig herlig. Hun er en så fin karakter. Jeg må innrømme det at jeg liker Nick, som da er reven, like godt. Både Jennifer Goodwin og Jason Bateman, jeg måtte bare se ned, som har stemmene til disse to, som jeg vil kalle hovedkarakterene, har veldig fine stemmer til sånne animerte filmer. Hun hadde i hvert fall en perfekt stemme til Judy Hopps, og stemmen til Jennifer er noe av det som gjør Judy til liksom den der søte, lille, men samtidig tøffe karakteren. Noen andre karakterer jeg likte veldig, veldig godt som var med veldig, veldig lite, er disse dovendyrene, disse sloth-karakterene, holdt jeg på å si. De er en veldig liten del av filmen, men jeg bare syns de er geniale, og det er vel der jeg kanskje ler mest av hele filmen, men filmen er veldig morsom. Den gjør akkurat det han skal. Den underholder deg samtidig som, kanskje ikke nødvendigvis voksne mennesker, men den har jo et tema som på en måte skal prøve å lære barn, og jeg synes de kan lære voksne et par ting også, om det å ikke dømme andre, skinne bedrar på en måte, at du ikke, det går litt tilbake til det der don't judge a book by its cover-tingen, for man skal ikke dømme folk før man kjenner dem, og ikke dømme folk utifra fortida si, og på en måte den der greia som Disney har, de må lære deg et eller annet når du ser på filmene. Og jeg bare, jeg har gledet meg så fælt til å se den filmen her, fordi at, altså, man har jo hørt om den ganske lenge. Vi Disney-interesserte, vi har dem å følge med, og når jeg først hørte om den filmen her, så ble jeg veldig, veldig glad, fordi at jeg bare likte det lille vi fikk vite med en gang, det likte jeg veldig godt. Så kom jo traileren, og da friket man jo helt ut. Den var også et av de klippa som man så på Disney-teamen på julaften, som jeg og Guru og mamma alltid ser på opp til flere ganger, for vi får med oss på norsk og på svensk. Og da var det klipp fra den filmen her, og det var akkurat den med de sloth-tinga.
Så den scenen hadde jeg sett før, men det gjør jo ikke noe. Jeg skal si det at jeg og Guro så den filmen her på engelsk. Det er et par filmer som jeg alltid må se på norsk. Bortsett fra det så vil jeg alltid se det på originalspråket, for jeg syns det blir best. Så jeg kjenner ikke til hvem som har norske stemmer eller noe sånt nå. Men sånn konkluderende så vil jeg si det at det her er en av de beste på veldig lenge. Topper'n Tangled for meg? Nei. Men jeg tror han ligger på en veldig fin sånn lik linje med Frozen, så delt andreplass kanskje. Men jeg syns den her var veldig, veldig fin. Veldig glad for at vi har kjøpt den, for da har vi den. For den vil jeg virkelig se flere ganger. Vi har allerede sett den enda en gang sammen med mamma. I sin helhet så er den filmen her så å si perfekt for meg. Så jeg likte den veldig, veldig godt og gir den en god 5 av 6, det må jeg bare si. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Trykk liker hvis dere liker disse type videoene der vi snakker om filmer vi har sett, hvis dere vil at vi skal fortsette. Selvfølgelig, vi kommer aldri til å bli noe Grim og Kristoffer snakker film, men vi liker å dele filmer vi liker med dere, så vi kan gjerne fortsette å lage disse videoene en gang iblant. Abonner for å få med dere flere videoer. Vi legger ut en ny video hver eneste dag, pluss en vlogg hver eneste dag, så det er mye å få med seg hvis du abonnerer. Takk igjen for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!